Hej, jeg heter Asa, og jeg får lykke å fortelle litt om en skeið som vi får hava. En skeið til alle de som har skift fra 2003, Office 2003, til kanskje Office 2006, eller 20 som den nye spetsen eiter. Tid har alle sett at Officepakkanum her, eller så programmen her, helt annerledes. Altså. Det så rann kan nødja funker, men ikke bare det er nødja funker til eisen så at alle gamle funkurnar som man har totalt sjekket på, det ikke langer. Til dømes kan man ha nekv tarføl ved å finne bare det, hvordan man skal skrive ut, eller hvordan man gøyma, eller alt mulig, innsitta tabeller, mynter, eller alt mulig. Og tog för vi har det skeiðið för på en shorta måte, på en effektiv måte. Jeg har en fyrlester, et lite skeiðið som handlar om hver alla funkurnar, hver det blivnar av, alla det som vi godt kjenner. Og eisne for vi å fortelle om hvordan alle smørste tingene som faktisk kommet ut i Officepakkanum til dømes i Office. Det for alt mulig spennende man kan gjøre til. Det nok snakket bort ord til grafiska. Det nekmare grafiske målleikar, å pynte på myndene, det alt flottere. Så hvis du har trupulleikar, vi at finne de funkurnar som du elsker og som du ordentlig vel, og i 2003, Office 2003, så det bare kommet til dette skeiðið her. Eisne hvis du atlater at skifte kjøtt, så vil jeg anbefale deg å låta gang. Så velkommen av skeiðið. Takk for det.